Jeg er superspent. Kjøp en, og vi får... God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Byggedalen. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi ta og spille Clash Royale. Vi skal blant annet åpne en Legendary Chest, og så skal vi ta og spille en 2-mot-2-duell. Dette kommer til å bli utrolig spennende. Jeg gleder meg i alle fall utrolig masse, og håper du også gjør det. Så da tar vi bare og kjører på. Alright, så som dere sikkert kan se, så er vi in-game nå, og her har vi da våre spennende Legendary Chest vi skal ta og åpne til slutt, etter vi har tatt en 2-mot-2, og dette er noe som er helt nytt på Clash Royale, som i alle fall utrolig kult. Jeg digger det, jeg har spilt massevis av det, så jeg skal starte med å åpne ut en helt vanlig kiste. Skal jeg ta også hjørnet, skal jeg ta og starte med det. Vi får ikke så veldig mye bra der. Vi har også en free chest om 7 minutter som vi ikke kan ta enda, som vi må vente litt med. Men jeg er i alle fall supergira på 2-mot-2. Vi tar en quick match, for jeg har ingen venner på akkurat nå. Så da tar vi bare å kjøre på. Det har i alle fall vært superfett hvis vi for eksempel kunne ha teamet opp med en eller annen kompis fra Oslo, mens jeg satt i Trondheim og spilt. Det har i alle fall vært superkult. Kult. Ok, Builder Workshop, vi er på Arena 6. Kjempetøft. Da tar vi bare å kjøre på. Dekket mitt er egentlig ganske sånn hjelpende dekk. Jeg hjelper egentlig spilleren min hvis han har noen sånne store tanks eller et eller annet. Ok, så han her kjører ganske hardt på, for å si det som noe sikkert skjer. Jeg kjøper med absolutt alt det jeg har. Vi prøver å få dem ut. Det er veldig mye spennende for oss her også. Og så har han nå plassert den her absolutt alt for langt unna. Men det gikk seg til. Det gikk seg utrolig bra til. Han kom ikke seg fram til tårnet, og det er jo utrolig, utrolig bra. Så, skal vi se her nå. Ja, det er en god del spennende ting her, for å se det sånn. Kjøre på. Ok, jeg kan ta og skjøte med en liten Hog Rider, så kan vi bruke den der, men jeg tror sånn det kommer til en Skeleton Army. Kanskje ikke. Nei, det er jo ikke det. Ok, utrolig bra. Nå tror jeg vi får skada dere da tårnet. Utrolig masse. Vi er på 1009, og det er nærme, det er nærme. Får vi ut tårnet der? Får vi ut tårnet der? Det er ikke akkurat, altså. Det er ikke akkurat. Det er så lite liv igjen på han. 318 HP, og fyrsteke rasteflotta. Det er ikke mye HP igjen også. Så har jeg selvfølgelig 3 musketerer, for de er jo OP i alle fall å bruke. Sånn, kjører på med der, beklager, fryser dere, sånn, zappe, beklager, double zapp, og så tar vi dem ut. Ja, hallo, vi leker oss da, syke husbrorsan. Dette blir jo barnemat. De her skal vi virkelig få til å klare å ta ut oss. Det er ikke snakk om det, vi skal få til å ta dem ut. Ok, innfaller draget. De har fått litt skummel. Å nei, de tok den ut. Åh, Ice Spiriten. Eller mener Fire Spiriten mine. Det er ikke kult, altså. Det er ikke kult. Sånn, nå tar jeg det. Sånn, da er det gjort. Skal litt annet på den her. Skal der. Ok, nydelig. Nei, og så tar jeg der. Ja, spiller ikke en rolle. Spiller ikke en rolle, den går ut, og da må i alle fall begge ta opp kanonene sine og kjøre på. Ok, så jeg tror faktisk lagkameraten her er en utrolig bra lagkamerat, i alle fall å spille med. Han har gjort det ganske, så å si, ganske bra allerede nå. Fryser han der, så han ikke kommer seg noe videre. Klonet han, eller var det dobbelt? Det var en dobbelt. Ok, ja, men det er greit, det er greit. Vi skal få ta og kjøre på med ballongen etterpå og musketere han. Nå skal vi ha fått dobbelt eliksir. Sånn, herlig. Og nå begynner, seriøst, nå begynner alvoret. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å pushe helt så skikkelig mye på han. Men startet der, nå må jeg hjelpe med kobbesen min her nå. Nå må jeg hjelpe så vi ikke går ned begge to. Fyrs han der, det trenger vi egentlig ikke å gjøre, men vi kan ta og gjøre det så han ikke hadde så veldig mye håp igjen. Sånn, han kommer seg fram med bomba. Kjempebra, skade litt rande. Det var nesten ikke noe i det hele tatt, men da i alle fall litt rande. Ok, så frem til at den der ikke klarer å få ut tårnet vårt, så er vi ganske good to go. Og det ser ut som vi er faktisk, og vi faktisk vant den matchen der. Utrolig bra, det er super, super nice. Vi vant faktisk den der også. Ok, så fett. Men da tar vi bare og kjører på med en ny match, for det her synes jeg i alle fall var kjempemorsomt. Og da er vi til Arena 9. Og ja, da her har vi tenkt, vi har... Vet du, nå folkens, nå, det her kommer til å bli utrolig bra, det her kommer til å bli utrolig, utrolig nice, og jeg gleder meg nå virkelig mye til å kjøre i gang med den her nå. Ok, nå fikk jeg ikke helt det jeg ønsket på starten her nå.
Nå må jeg bare ta og kjøre ut med det jeg har. Skal vi se så bra at Master gjort i det der. Nå skal jeg kjøre på med en ballong som skal gå over dit. Litt i bakgrunnen faktisk også. Ok, en infernotårn. Ok. Det var ikke så veldig, veldig bra. Det var ikke så bra i det hele tatt. Men hvis vi får gjort en god del skade på det infernotårnet der, så blir jeg veldig happy. Kjøre på med en fireball. Kjøre på med en zap. Vent, folkene her skal nå ut. Kjempebra. I fernetårene. Skal vi se om vi får det ut. Det var ikke så helt bra det der, altså. Var ikke det. Men, så frem til vi får suttet ut det der golemen, eller han får suttet ut golemen, da kjører vi på, altså. Da kjører vi og kneller på med mine tre musketjerer, for det her er seriøst et utrolig bra deck også til å bruke i samarbeid med et annet deck. Jeg har selvfølgelig skulle hatt mye mer andre... Ok, en golem. Jeg har selvfølgelig skulle hatt mye mer andre kort, men jeg føler at jeg skal på en måte litt hjelpe det. Andre her nå. Ok, den greien. Vi kjører på med musketera. Skjører musketeres bak der. Som skal få lov til å ta ut alle der nå. Og skal få lov til å skade så utrolig masse fra dem. Nå må jeg passe deg. Nei, hjelpen. Skal dem. Og tårnet har gått ut. Ikke bra. Ut. Ha dere vekk. Ikke kult i hele tatt. Graveyard, kjøp med graveyard. Nydelig. 2, 3, og... Kom igjen. Freeze dem. Freeze. Det er ikke så bra det der, altså. Vi skulle ha... jeg ville bare hatt sånn skikkelig... Destruction, for å si sånn skikkelig elimination her nå. Det har jeg søkt etter lenge nå, altså. Fy flate. 8, 9, 10, vi har en 1 minutt, vi får ikke gjort så veldig mye stort på det, nå er den ut. Vi må bare ta og knalle på med en eneste gang. Kjør på med absolutt alt det vi har, det som vi skulle egentlig tatt ut fra starten av. Oi, vi steker, nå, saps, kanonballer, absolutt alt, kjør på, freeze dem der. Seriøst, tok ikke vi mer enn det der? Er du helt seriøs med meg? Kødde du, jeg var så gira, og jeg var seriøst, jeg trodde sånn helt seriøst skulle klare å ta mye mer enn det her, men vi ble seriøst ødelagt, vi ble herpa, kompis. Vi ble eid, rett og slett. Fy flate, jeg var så sikker på at det her sånn at det gikk gå så bra, men det gjorde det dessverre ikke, så vi taper den her. Jeg var seriøst så utrolig sikker på at vi sånn at vi gjør det her så bra. Ja, good game i alle fall, det var i alle fall utrolig, utrolig artig å spille 2 mot 2. Det synes jeg er så absolutt. Ok, men da har vi spilt 2 matcher. Utrolig artig, vi vant igjen, vi tapt andre igjen. Og nå går vi over. Skal ikke så spise mikrofonen. Herregud. Har en rett kyste, vi får ikke noe spesielt igjen der. Det gjør vi så å si aldri. Men da skal vi så åpne Legendary Chest. Og hva er det egentlig jeg ønsker meg i Legendary Chest? Jo, det er, skal vi se. Nå må jeg gå ned her. Vi har, ok, coming soon. Vi har, jeg ønsker meg Wizard. Den der kanskje. Hva ønsker jeg meg egentlig? Jeg vet ikke hva jeg ønsker meg. Miner eller Graveyard kanskje ønsker jeg meg. Ok, da tar vi opp lista. Vi kjøper. Jeg er superspent. Kjøper den. Og vi får... vi fikk Sparky! Også et superfett kort! Så nice! Herregud, knarrefinene de har laget den der Legendary-chesten, altså! Herregud, knarrefinene! Fy flate! Men, i alle fall, super kult! Jeg digger Clash Royale, og det håper jeg også du gjør! Så, hvis du likte videoen her, så gjerne å klikke en tommel opp til den og kommentere i kommentarfeltet. Hvis du ønsker mer, det ønsker jeg i alle fall jeg. Altså, jeg digger å spille Clash Royale, og håper virkelig at dere også liker det. Kjempetøft, utrolig morsomt å spille det. Så da får du ta og klikke en tommel opp til den og kommentere i kommentarfeltet. Så gjerne å abonner på kanalen min. Hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra!